Ja, Torgeir, da det klart. Antonio Nusa solgt til Klubb Brygge I Belgia. Hvordan har denne prosessen vært? Den gikk ganske fort, eller veldig fort, for vi har egentlig ikke hatt noe sånn prosess, salgsprosess gående I dette vinduet helt tatt. Planen var å beholde spillerne, flest mulig av de spillerne vi ønsket å beholde, sånn at vi skal ha et mest slagkraftig lag utover høsten, men så kom da Klubb Brygge på banen og viste hva skal jeg si, ekstrem interesse som gjorde at ja, prosessen eller salgsprosessen ble satt I gang ganske fort og ja, I og med at det har blitt et salg så skjønner vel de fleste at det et godt økonomisk salg for Stabæk som klubb. Ja, Bjørn, du har jobbet med noen store overganger gjennom din, ditt yrkesaktive liv som både agent og sportsjef, ikke minst. Hvor plasserer du denne overgangen her? Hvis jeg sier akkurat, så begynner folk å sjekke. Så det en stor overgang, både min sportsjef-tilværelse, karriere, og ikke minst I Stabæk sin historie på overganger. Og det jo sånn når du spiller 16-åring, stortalent og viser han fram, så var vi klar over at det ville være interesse for han, men han har prestert så bra og har fortjent en plass på laget, så det jo derfor han har spilt. Det har ikke vært noe plan egentlig I dette vinduet som sagt, men nå ble det sånn at Brygge kom og viste en interesse som ja, det, for å si de aller fleste klubbene, I hvert fall I Norge, hadde sagt ja til. Jeg tror alle. En 16-åring altså, ja. Som markerer seg og drar til ikke hvilken som helst klubb eller Klubb Brygge med oppe der og kjemper blant de store klubbene ute I Europa. Hvis vi skal prøve oss å plassere overgangen I norsk målestokk, da, hvor vil du plassere den da? Nei, det økonomisk jo sikkert blant de aller største, I hvert fall for en så ung spiller. Mm. Så ikke det noe mål I seg selv egentlig, men det viktigste jo at dette noe Antonio og hans familie ønsker, og at Stabæk sitter igjen med veldig bra med penger, og det viser igjen den jobben akademiet har gjort og gjør, og hvor viktig det for Stabæk som klubb, at det produseres spillere, og at det kommer gode, nye, store talenter inn I A-troppen på et tidlig tidspunkt. Og så selvfølgelig, dette gjør jo forhåpentligvis at vi har en økonomi til å kunne forlenge og holde på spillerne lengre enn vi kunne gjort uten dette salget. Så det en kortsiktig effekt med at vi mister Antonio sportslig, det minus. Men det vil forhåpentligvis ha en langsiktig effekt både på drift av akademi, fasiliteter og ikke minst å kunne kanskje skrive lengre kontrakter med flere spillere over tid. Mange som har grunn til å være litt ekstra stolt I dag? Det helt sikkert, og det mange som fortjener ros. Den som fortjener allmest ros nok Antonio selv, som en veldig ydmyk, fin gutt som kommer til å nå veldig langt. Jeg har jo fulgt han I mange år allerede, før også jeg begynte å jobbe I Stabæk, og han har utviklet seg fint, akkurat det samme personen, og vi har god tro på at han skal lykkes der ute I den store verden.